Se Party Kitty fra mandag til torsdag klokken 6 på Cartoon Network-kanalen. Og gå ikke glipp av prinsessen med Catitude og hennes fargerike venner. Det er bare på Cartoon Network du kan se en katteengjørning som sprudler av lykke og moro. En valpeengjørning som tror han er fra verdensrommet. En rev som utfører sprø eksperimenter. Og en halvt hauk, halvt krokodille med fantastiske kung-fu-evner. Revet er servert. Party Kitty overtar Cartoon Network i juni. Sørg for å se på kanalen fra mandag til torsdag klokken 6. Klikk på lenken i beskrivelsen for å spille nye gratisspill og teste kunnskapene dine i Party Kitty-quizzen.